Hallo alle sammen! Epic App! Eia! Ha, vi er tilbake med det dropper med... Nei, bare gå og legge det. Åja, oh, ja, åja, oh, ja. Nei, nei. Har ikke du fått deg greit å si ikke navnet? Ok, da går vi bare... Nei, i dag... Hildur! Pss, ikke Hildur. Oi, hva som skjedde nå? Hvorfor ble det veldig svart nede her? Hvor du gikk inn nå da, level? Hva? 7. Var 7? Vet du hva ditt level heter det du trenger, Svein? Brain. Kom her! Vet du, det var faktisk det jeg tenkte, sånn før jeg så hva det heter. Ja, trykk på knappen nå. Ok, greit. Trykk nå på knappen. Du kan trykke på knappen, du. Jeg stiller meg her. Ja, gjør det. Åh! Nei, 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 au! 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 Ah, jeg dør. Ja. Ja. Jeg vet ikke hvor det er vits å stå, jeg. Det lurte å stå med knappen. Det var ikke lurt av de kallet. Jo. Au. Au. Nei, det var ikke lurt. Denne var litt uri igjen. Nei, du sier ikke det. Jeg føler meg allerede forvirret. Åja, her kan vi starte. Nei! Sånn mer enn vanlig? Ja, mer enn vanlig. Au. Jeg ser liksom ikke hvorfor er en mer feil enn det? En er det. Nei, han har juksa. Han har juksa! Skal vi se, vi skal... Wow, også ble det dag, ja. Hva som skjer? Jeg kommer ned, så derfor ble det dag. Oi! Klarte det? Åja, Hilde! Jo! Å nei! Er det meningen å stå på den grønne blokken, eller sånn? Nei, det er bare å prøve å komme seg helt ned. Hvordan klarte jeg litt der? Hvorfor det lyset, så blir det så mørkt igjen etterpå? Det, jeg vet ikke, på grunn av trykk på knappen. Nei, klarte noe Hilde der, du. Ja, det var lett. Åh, fikk ikke opp flere fails. Nei. Fy det, du juksa. Nå har jeg egentlig et ganske stort problem, fordi nå vet jeg hvor kista jeg er, og jeg sitter støkk her oppe. Nei, jeg vet hvor kista jeg er, men jeg må prøve å komme med... Åja, er du oppe? Ja, men jeg skal se om det går an til å klatre opp. Og, skal vi se... Jo, det går, tror jeg går an. Takk for at du sa det. Skal vi se. Nei, hysj nå. Jo, nei. Jo. What? Jeg hadde jo jump... Skal vi se. Skal vi opp her nå? Jeg tror jeg nærmer meg nå. Jeg tror jeg nærmer meg. Kanskje jeg skal klare å få tak i en diamant for en gang selv. For en gang selv? Kanskje? Kanskje. Har du fått tak i noen i hele tatt? Jeg har 4, du har 2, Hilde. Ok, jeg får det da. Så det blir... Ja, får tak i 4 også da, så blir det 4-4-2. Åh! Nei, vent nå litt. Jo da. Nå vet jeg hvordan jeg skal klare dette. Nei. Fant du diamanten? Oi, ups, hva jeg gjorde der? Ups. Ups. Ja, samme det. Jups i fara. Neida, pff. Jeg må jo komme ned, jo. Jeg datt kanskje ut av verden. Ja. Vi bare skyndte oss over, og så... Jeg fant diamantene. Oi. Ok, greit. Putta du han i... Ja, vi bare går til neste runde, vi før, ja. Sånn. Ok. Vent. Jeg putter ned den der kista, altså. Ja, men okay, ja. Jeg må komme med ned igjen, da. Glem det, jeg får bare nesten fra feil. Faen. Jeg har like mange feil som det, men det var bare fordi jeg ville ha en ekstra feil. Jeg ville ikke bruke sånn 10 minutter bare for å komme tilbake. Hallo, hvor er dere? Der er dere her. Ja, hva ser neste nå, da? Er det... Level 8. Lykke til, ment. Ment opp, faktisk. Dimension Jumper, be fast. Oh. Be fast! Oi. Oi! Wow! Jeg føler meg som lyne! Jeg tror jeg kanskje datt ut av verden. Jeg har også falt ut av verden igjen. dette her kan jo... Nei, det tar en sånn evighet her, du. Nei! Au. Jeg følte meg som lyne her. Wow! Det var sånn at jeg skulle se til høyre, og så bare, vupp, så var jeg borte vekk. Jeg falt ut av verden, folkens. Jeg ser kist der. Hvorfor dør ikke jeg fortere? Sånn, ja. Jeg tror du har noe sånn musikk som ikke er. Jeg ser kist der, så jeg skal gå og ta denne. Nei, det gjør du ikke. Ikke uten meg. Åja, man trenger ikke. Åh, er det falt ut av verden igjen? Dammit! Jeg feilet. Woohoo! Dere vet ikke hvor kist det er, da. Jo da. Oi!
Yeah. Nei, og så dette ut av verden igjen! Åh, oh, hvorfor dette skjer med? Jeg fikk ikke kiste, jeg fikk ikke kiste. Gå og legge det. Nei. Men jeg har fått tak i kiste, da, så yay! Jeg er best. Kom igjen alle sammen! Jeg er best. Åja, det er her, ja. Hvor er det meningen man skal fære, han, egentlig? Glassblokkene. Jeg følte liksom glassblokken, men det er liksom sånn et gjære i veien, så jeg kommer ikke over til den blå knappen. Jeg bare hopper det. Ja, men det går ikke. Jo da. Nei. Jo da. Nei, jeg har ikke sånne speed-ting lenger. Åja, man har bare så sånn en tid på seg. Jeg var for treg. Yes, jeg kom i mål, NEI! Jeg skulle trykke på knappen! Er den eneste som er ute av denne tingen? Neida, her er jeg. Hallo! Hallo! Vakkert det ble når det ble lyst. Og så er det tre feil som gjør av meg. Åh, jeg fant diamanten. Ja da, da må vi bare vente på Hilde. Du kan trykke på R-knappen nå. Hvis du styrer på. Men det er jo juks. Altså, de har klart level allerede. Det er bare en av oss som trenger å klare det. Men, Altså, ok, greit. Nei, bare fortsatt. Du får masse feils. Åh, ikke si sånn. Jo. Nå må jeg jo juks. Nei. Nei, juksepave! Nei, ok, da går vi til neste level. Hvor er det da? Her. Level 9. Ok, hva er det for noe da? Me not like, hva er dette her for noe? Beetlejuice. Er ikke det en plass i den Hikerens Guide til Galaxen? Nei, har du aldri hørt om Beetlejuice? Jeg har sagt navnene mer enn tre ganger, da kom han. Beetlejuice er en skrekkfilm, eller komediskrekkfilm. Hvis man sier navnene tre ganger, så kommer han og spiser det. Jeg har ikke sagt den tre ganger nå. Jeg så kister der, i hvert fall. Ja, det er bra. Men jeg har sagt Beetlejuice, og han er ikke kommet. Nå har du sagt den sju ganger. Ja. Han har sikkert sendt Slender. Au. Ja. Altså, det døde jeg strekk. Det døde ikke av hoppet, altså. Det døde jeg av hylet til han Epic Fire. Ja. Oi, nei, jeg får feil. Jeg forstår ikke helt med hvordan vi skal gjøre dette. Ja, men det er enkelt, egentlig. Ja. Det er bare at man må klare det. Nei, det er ikke enkelt. Det er så enkelt. Au. Nei! Nei! Jeg likte ikke Beetlejuice. Still med tatt i hjørnet. Åja, dammit, jeg skulle til å gjøre det samme nå, men de greier ikke. Ja, man må gjøre det hjørnet, liksom. Jeg greier... Oi, jeg lever! Ja, det funker som alltid. Jeg bare stiller meg til internet. Ikke sant, det funker som alltid. Wow. Åja, jeg trodde jeg overlevde, men jeg levde ikke, så... Jeg var jo nesten ved. nei, og så var det... Ja da, Ja, men det her går bra. Nei, jeg døde. Jeg også døde, ja. Så nært. Nei, og Hilde er nær. Og Hilde er nær. Kom det vekk, Dimitar. Og Hilde er nærme. Det har vi nødt til å drepe opp. Slå i lufta. Au. Nei, snill. Den levelet her kommer ikke vi til å klare. Jo da, vi skal greie det. En av oss må greie det. Vi er optimister her. Optimist, ja. Copyright. Skam det. Der da. Nei. Jeg ropte bare optimist. Det er jo lov å synge. Det er lov å synge, men ikke når man filmer inn. Det er ikke lov for det. Jo. Ikke hør på Hilde, eller han til nytta. Sånn. Nei! Nei! Så nærme! Nærme! Jeg var så nærme! Jeg tror jeg går i det røde hjørnet. Kanskje jeg er en klass. Nå kan jeg ha trykt på knappen. Ja. Jeg tenker det omvendte at det er lettest. Å gjøre det i... Jeg er nede! Han er juksa! Juksa! Forteller dere. Juksa. Hei, Hilde! Gå vekk! Skal vi se. Neida. Snill. Her var den blå knappen.
Ja, så har du bare fullført det, og så kan vi bare ta neste der, vel? Nei. Nei. Du kan ikke juks. Nei, vi skal jo ikke jukse. Hva er dere for til å tro det, da? Au. Vi er så gode. Dette her nå, dette ja, er så da. Morsomt, vet du. Yes da, come on! Dette her klarer jeg. Ok. Jeg liker den røde knappen her da. Eller den liker jeg best. En av dere har nødt til å komme ned og slå meg over. For vi har nødt til å treffe den sorte knappen. Ja, jeg tror du klarte det noe ille. Nei, en av dere har nødt til å komme og bruke et triks sånn så dere slår meg over, sånn så vi får den ja, siste diamanten. Ja, men det var noe nei, dumt da, fordi jeg er jo ikke i nærheten til å komme ned uansett, altså. Jo da. Au! Nå, kom igjen da! Denne gangen vil jeg faktisk at dere skal klare det, ikke feil. Jeg får prøve å... Gjør det? Ja. På grunn av jeg trenger nok igjen for å nå dine knapper, sånn som vi kan. Åja, det er bare for egoistiske grunner du vil at vi skal komme ned. Ja, det er derfor vi ikke kommer ned. Nei, jeg kommer ned på grunn av jeg har lyst til å finne diamanter. Ja, ja, ser du, egoistiske grunner. Au. Jeg må gå i to sekunder. Men hvorfor får vi det ikke til? Jups. Jeg kjenner at jeg blir så sur. Au. Ok, respawn igjen. Eller, vet du hva? Jeg gir opp dette her snart. Altså, vi får det ikke nei. Til. Vi er bare på level 9. Yes da. Men, vi kan ikke gi opp. Nei. Vi er ikke noobs. Jeg har ikke sagt at det er noobs. Jeg sier bare at det er for god for brettet. Right. Ja. Nei, det er for tullet. Og jeg er tilbake, og jeg har sagt at du Hilde rett og slett har mer feils enn meg. What? Ja. Ok, au. Hæ? Ja, du har flere feils enn meg. Ja, skjønner du? Dette ble for mye rett her nå. Jeg bestet dere. Jeg er best. Ja. Aha. Yeah. Ja, sikkert. Men kom igjen. Kom igjen. Au. Oi. Jeg gir opp. Svein, vi kan ikke være dårligere enn Even. Nei, altså, jeg er ikke dårligere. Jeg er bare liksom, ja. Nei, du er bare, har bare 16 feils mer enn meg da. Feil, så har jeg ingenting å si. Nei, jeg spørs om hvem som har flaksen med sin side. Ok, kom igjen. Jeg har flaks. Nei, jeg har ikke flaks. Ja, men du sa jo det nå nettopp. Kom igjen, nei, jeg har lyst til å være, og dere har ikke kommet til knien enda. Nei, altså, det er jo grunn til at vi ikke kommer ned. Kom igjen! Ok, nå klarer jeg det. Bare vent og se nå. Ok, altså, nå klarer jeg det. Nå. Nei, det klarte ikke det. Det er bare sånn der nå, jeg sitter jo frustrert. Kan det i hvert fall gjøre sånn så jeg kan faktisk slå vekk blokket? Nei, det er juks. Ja, men vi må jo komme oss og få tak i diamanten. Det er juks. Ja, da må en av dere greie å komme dere inn på dette rommet uten meg. Og da må dere falle en viss spesiell vei. Ok. Nå tror jeg har det, men jeg husker ikke hva side jeg stod på. Det samme hva side du står på, eller egentlig så bør du stå på den siden der man kommer inn til denne sorte knappen. Men jeg husker ikke hva vei det var, så... Ok, nå har han snart. Oh yeah, jeg klarer det. NEI! Yes! Ok, Hilde. Nå skal jeg og du gjøre et triks, ok? Bak andre veien. Hei. Nei, kan ikke du hjelpe Hilde da? Ja, jeg kan godt hjelpe Hilde. Sammen kan også få diamanten, ok greit. Det vi skal gjøre nå, er at du står og hopper opp mot ditt hjerne. Ja. Hjære. Kom her. Hopp opp ditt hjerne. Hopper du? Ja. Kom du over? Au. Nei. Ok, du står litt rart med meg. Der! Sant, det var trikset. Så er det en sort knapp der nå. Ok, men hvor skal han? Du skal opp. Det er derfor... Åja, jeg må liksom dit. Ja, si. Ups, jeg glemte at jeg kunne... Jeg tror du må løpe bortover. Ikk! Nei. Kom igjen, du klarer det. Hilde! Ja, men... Ja, okay. Men hvor mørkt det ble her nå?
kanskje, vent litt da, kan du stå oppe på denne brikken her nå, prøve å slå meg over også, så ser vi to stykker som prøver. Ok, ok. Svein, hvor du er? Nei, ja. Du har gitt opp? Ok, hvor jeg skulle stå nei, han og slå deg? Nei, jeg har ikke gitt opp. Ja, slå. Prøv en gang til. Toppa. Ja, jeg slår. Da. Knock. Der. Må ikke drepe meg heller. Kan jeg ikke slå det mer? Du får jo ikke noe for mer fails. Svein, gå og prøv igjen. Ja. Ja, men jeg har jo prøvd flere ganger. Jeg har ikke sett det da. Nei, til Lisa, ikke du sett det. Ja. Skal vi se. Hva går, Svein? Ok, der var han. Han er død. Nei. Ok, han er ikke død, men han er... Irritert. Nei da. jeg kom opp. Og så vil jeg ikke ha loader da. Gratulerer. Nei! Det var der nå! Det var der! Jeg feilet når det var der. Ja, uh-oh. Au. Jeg kommer til å dø. Jeg hoppet helt opp. Bra, godt jobba! Sånn. Ja, sånn. Takk. Ok, greit. Hei, Hilda. Hei. Nei, ikke noe igjen. Jeg synes du er flink, jeg ser. Ok, greit. Jeg er på feil level. Au. Yay! Nå skal jeg ikke hoppe. Jeg skal... Der. Gå forsiktig. Vi er på feil level, Hilde. Yay! Det er vant. Du fant den. Ok, ja. Greit. Men ja, takk. Er det bare å gå der. Sånn. Au. Koser du med failsene dine, Svein? Ja. Det er veldig koselig å få fails. Jeg får en flest poeng, jeg. Ser ikke dere det da? Jeg leder jo... NEI! Jeg ser dette jo her! Midt i det. Oh. Greit, da kan vi gå tilbake. Vi da begynner på neste level, men så har vi fortsatt slik. Ja, jeg var tilbake. NEI! Åh! Ikke igjen. Og jeg leder med 9 igjen nå. Hvordan kommer han seg til neste... Nei, han gikk ut. Han gikk så. Det er... Altså, i et av de andre rommene ser det en sånn knapp. Du må bare... Ok. Hva det heter da? Du må bare hoppe over gjerdet. Ja. Ja, hva heter neste level? Web? Er du et web? Au. Jeg tror det er edderkoppa i den. Nei, ikke trykk! Vi må vente på Hilde. Nei da, shhh. Nå skal jeg klare det. Ah, edderkopp! Au. Ja, takk. Ja, det var derfor jeg gjorde det. Ja. Så vi loada uten Hilde, greit. Ja da. Hei, Hilde! Hei. Hei, ja. Ok, dette her lover ikke bra. Ikke bra. Au. Åh, nei, det er 2 edderkopper! Ja, de er koselige. Nei. What?! Jo. Det er ikke koselige, de er skumme. Nei. Det er det vel. Klarte det! Andre forsøk. Nei! Jeg også klarte det på andre forsøk. Faktisk litt jeg er faktisk litt imponert over meg selv nå. Ja, jeg var litt imponert over deg. Det er jo der webbet er jo størst. Jeez, dumme meg. Ja, men det kommer jo mye ut der inne her, da. Nei, du er ikke så flink, tydeligvis. Har du kommet ut av kaffe? Er det spindelvever? Haha, du er spindelvever. Skal vi se. Jeg må klare. Au. Hvordan greier du å gjøre feil, da? Jeg kommer ikke ta igjen og hylle det nå. Jeg hadde en så stor ledelse. Skal vi se. Sånn. Ok, dette her lover ikke bra hvis jeg dør nå. Nei, jeg traff den andre edderkoppen. Nei. Skal vi se. Ja. Nei, ja. Så hadde jeg nesten kista. Ja, jeg greide det. Og jeg tok ikke igjen noe Hilde. Ok. Det blir nok å skje en gang. Neida. Tre foran. Det er bare 3 ganger du trenger å dø for at du tar meg igjen. Så hadde jeg nesten nå. Og så bommer jeg. Jeg bommer. Jeg bommer, men traff, men bommer.
makes you how did it make that sense Allah? Wow. Jeg hadde... Ja. Ja. Good. Sikkert. Jeg hadde da nesten. Kom igjen. Skal vi se. No. Round. Au. Til. Sånn. Jeg skal ha den diamantene. Ok, hvis du sier så. Nei! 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 Ikke slå meg! Ikke drøp meg! Ikke drøp meg! Gå vekk! Nei! Nei! Tuller de med meg! Åh, genialt! Jeg hoppet opp på kista rett foran Epic Fire, og så tok jeg diamanten. Vet du hva det kalles Epic Fire? Jo, karma! Hvorfor heter det karma? Det er ikke minst at jeg er så dårlig å hoppe. Ja, men jeg klarte noe det før der, altså. Ikke andre, tis. Skal vi se. Jeg trykte ikke på knappen, ja. Ok. Dere er flinke ute. Ja, da. Kjempeflink. Ja. Dere så ikke at jeg liksom landet opp på edderkoppen og død. Nei, men jeg så du fikk en ny fate. Skal vi se. Nummer 11. Oi. Nummer 11. Au. Det blir siste da, førre dag. 11. Armor. Ja. Ja, bare trykk på noe, og så løper jeg bare frem tilbake, for jeg vet ikke hva som skjer. Åja, Hva som skjer? Hæ? Å nei. Du, dere må putte på armor. Mens dere datt. Greider du det? Ja, men Tror jeg. Skal vi se. Hva er det for meg? What? Hva er jo feil da? Jeg får ikke lov til å datt. Åh, klarte det! Hva? Og der. Tror jeg. Ok, ja. Vent litt. Jeg klarte det! Er det noe sånn forskjellig protection-greier da? Tydeligvis. Ja. Jeg tror det. Tror du må putte dem på en riktig rekkefølge? Nei, jeg klarte det. Åh, nei. Hvorfor gjorde jeg dette da? Veldig smart. Jeg hadde ikke på meg hjelmen en gang, og jeg klarte det. Ja, men hjelmen har ikke så veldig mye å si da. Jeg kom på at jeg trykte feil. Da. Skal vi se. Oh, ja. Jeg er flink. Sånn. Bare hoppe litt opp det. Skal vi se. Klatrer vi oss oppover. Jeg vet ikke om at det er på riktig, det tviler jeg på, men... Nei, det er på feil. Jeg vet det, men jeg tror jeg skal klare å komme bort. NEI! Åh, da gir du. Nei, du gidder ikke. Klarte dere det? Nei, jeg så at en Epic Fire var på vei dit, så jeg gleder ikke. Så, jeg får gå ned og være her da, selv om det er en veldig lang vei ned. Ja. Er ikke det Ender Chest der da? Nei, det var faktisk ingen Ender Chest der nå, så jeg må gå hele veien ned igjen. Ja. Men jeg fikk i hvert fall tak i diamanten denne gangen da, så denne gangen stjal han fra det. Jeg var ikke foran kista da, for en gang skyld. Svein, gikk du nettopp gjennom veggen? Ja, jeg bare går gjennom alle veggene, jeg bare PANG! Du også gjorde det samme mista. Ok. Bare se når de skal gå gjennom veggen. Jeg går gjennom veggen, og jeg tog, og BANG! Åja, funket ikke. Okay. Altså, så klart det ikke funket. Husker ikke du prøvde det på tekken i tekket en gang? Du gikk jo rett i veggen. Ja. Men skal vi bare begynne å avslutte da, Epic Fire? Vent litt, jeg skal komme meg ned til dere før. Jeg bare hopp det. Nei. Jump, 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 jump. Jeg skal ikke dø. Jeg tror ikke du blir jo mest diamanten om du dør. Ja, men jeg har ikke lyst på en feil. Ja, men... Løp ned, det var da, i hvert fall. Du har minst feil, så det går bra igjen. Du vil bare ta ham igjen. Du får ikke lov til å ta ham igjen. Du får ikke lov! Hva er det du som ikke får lov til å ta igjen med? Jeg ligger 5 foran deg. Ja. Nei, jeg ligger 5 foran deg. Ja, jeg ligger 5 bak deg, og det er bra på grunn av at det er mye som minst. Nei, det er om å få mest. Du skal ta helt feil. Sånn, vent litt, skal jeg greie. Sånn, 6 utvister. Men jeg håper dere likte dette her nå. Hvis dere gjorde det, like og abonner på vår kanal. Og på Hilde sin kanal. Jo. Også kan han Captain Epic Fail drive og løpe rundt. Så, til neste gang, Epic Fire! Og Captain Dimitar. Fade.
Og Hildur. Og Vax og Ut. Ha det! Jeg kom her. Vet du hva? Jeg følte at jeg gjorde veldig bra. Ikke slå meg! Nei, ikke slå! Var noe snill, gutta. Ikke slå. Ha det. Nei. Ah! Ha det.